Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi på SG4. Ja, jeg håper lydkvaliteten er bra. Så får vi se hvordan det her går. Og kvaliteten på videoen generelt. Jeg tror den skal være ganske bra nå. Gi meg tilbakemelding. Sorry hvis jeg snakker litt lavt, men det er bare på grunn av at jeg forresten, vi sitter ute. Klokka er 2:30 om natten, og vi koser oss. Jeg og Ine Drumle, som han så fint kaller seg. Men han sitter jo på langt unna, så han hører ikke. Vi tar min faste rute her. Nå skal jeg drepe en stikk. Ha det. Han har fulgt etter meg, så han er jo... Han gikk bare rundt da. Oi. Hvordan kom han opp hit så pratt? Han kan fulgt etter meg. Ok, jeg må finne... Nei, jeg tror det var en kiste. Ok, kom igjen, kom igjen. Finn en kiste, finn en kiste, finn en kiste. Nope, vi går ikke bort der. Vent da. Så vent da, han går inn der. Jeg går. Løp da. Oi, shit. Det var en veldig dårlig start, føler jeg. Ja, ja, sånn går det innimellom. Vi stikker bare bortover her, vi da. Men, noe jeg lurte på er... Vil dere se Feed the Beast på kanalen? For i så fall så kan jeg fikse Feed the Beast Horizon. For så vidt jeg kan fikse andre ting hvis dere vil se noe annet. Men det kan jo egentlig dere få bestemme om hva dere vil se av Feed the Beast. Jeg kan lage Feed the Beast, men da trenger jeg utrolig mye opplæring av dere. For jeg kan ikke Feed the Beast i helt tatt. Altså, sånn er jo den saken. Jeg bør snart spise kaka, tror jeg. For den tar jo kaka. Dagens vitskitt. Oi, der var det noen. Stikk. Sånn. Stikk, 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 stikk. Bort her, opp her. Mat. Yay, det var bare det. Fy faen, han kom. Jeg må langere. Shhh, vær stille nå, folkens. Dette er farlig. Shhh, oi, unnskyld. Dette er farlig. Shhh. Det var bare YOLO. Hva skal jeg komme ned herfra? YOLO. Ok, det her er selv om en dårlig runde, ass. Det var bra jeg ikke traff den flammen, men da hadde jeg vært fukt. Hvis vi ser blød. Jeg har i hvert fall mat, ass. Jeg dør i hvert fall ikke med det første. Der er den chest, den skal jeg ta. Ja, jeg fikk
En bue. Hjelper det meg mye? Har ikke piler. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Tester, hallo. Vi bare går opp her. Har det taket igjen ute der oppe? Var ikke det, vet du? Jo, det var det. Nei, det var ikke det, vet du. Åh, oh, der var det trist. Døren, jeg må ta til. Døren. What? Ok, greit. Bitch. Hallo, chest, oi. Chest, chest, nei, jeg vil ikke gi noe navn. Yay, armor. Jeg tar den av litt til å finne det, se å koke. Du lurer på hvorfor jeg har stiv skin, så vet jeg ikke selv. Fint at dere var enige. Serk, jeg må finne et våpen. Åja, kult! Jeg går inn i deathmatch, uten våpen. Vær stille. Kanskje noen dør, skal vi ta våpen hans? Hei du, løper jeg. Løp, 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 Batman. Har ikke på... Oi, løpe, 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 løpe. Åh, oh, en chest. Kanskje jeg har noe. Yes, jeg kan gå i chesten. Nei, det var ikke våpen der. Drep en, please. Please. Drep en, please. Please. Drep en, please. Please. Drep en. Please. Please. Drep en. Ikke gå til meg. Det er ikke fair. Ikke gå til meg. Nei, fy. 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 Fy, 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 fy. Ta han. Ta han. Ta han. Fy. Åh, oh, han tar han. Oi, what the fuck. Oi. Hallo. Nei vel, han har ikke skrivet i chatten i hvert fall. Nei vel. Hvor er den? Nei! Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Nei! Hjelp! Hjelp! Hjelp meg! Ta den. Det her går jo aldri bra. Jeg kan prøve å leve i, overleve i de tre minutterne. Da vinner jeg av deathmatchen. Kind of. Prøv ikke å løpe opp så mye. Da mister jeg ikke noe liv. Nei. Ja, da får jeg løpe i 2 minutter, da. Jeg er på fiskestang, men du hjelper deg ingenting. Ok, nå fortsatt bak meg. Fortsatt bak. Bare løpe, bare løpe, bare løpe, bare løpe. 2 minutter, det klarer vi, det klarer vi, det klarer vi.
Ok, neste gang må vi ta en bit av kaka. Slutt å fiskestange meg, det er irriterende. Slutt. Slutt. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Yes, nei. Nei. Ja, ja, folkens. Takk for at dere så på denne videoen. Legg en like, abonner. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det. Så ses vi snart i en ny video. Sorry for at jeg er stiv skin, men shit happens. Men tusen takk for at dere så på alle sammen. Legg en like, kommenter om du ikke har gjort det. Så ses vi snart i en ny video. Tusen takk for at dere så på alle sammen. Og...